skal vi i gang igjen. Dette var det vi holdt på med sist. Global oppvarming. Vi hadde de temperaturdata fra 1772 til i dag. Vi har beregnet gjennomsnitt på forhånd. Og vi laget dette programmet her, som jeg selvfølgelig klarte å slette da i farten. Men vi laget et nytt. Og det vi har her, vi kan gi inn et år. Fra til. Så får vi beregnet, og så får vi lagt ut det nye her, i stedet for resultatene som en melding på skjermen, så får vi lagt det inn i databasen. Og jeg skal se litt, repetere litt hva vi gjorde her. Så ideen er, for eksempel hvis jeg skriver velger et årstall her, den er litt nede i listen, og så ser vi 1940 til... regn, da får vi inn her, 1940-1949, snitttemperatur på 9,7, maks på 10,6, det var 1949, minimumtemperatur var 9,1, og det var 1940, gjennomsnitttemperatur. Det er en del svakhet av brukeransnittet, for det første så kunne jeg tenke meg å få det siste øverst, det er litt lurere. For det andre kunne jeg tenkt meg å leske inn 1940 her, og velge den, så burde jeg komme opp til 1772 øverst. Da blir 1940 komme opp øverst. Men altså, jeg vil si de fleste websystemer er det sånn, altså, du skal velge fra til, så får du opp måned her, og så velger du september, så må du på nytt igjen, måned fra januar. Så de færreste websystemer grenser et klart fisse det da. Men altså, hele tiden må vi tilskrive og gjøre det enklest mulig for brukeren. Har du skrevet 1940 der, da er det bare tall over 1940 som er aktuelle her. Men det der skal vi kunne fikse, men det skal vi gjøre senere. Ok, vi skal se på hvordan denne beregnen blir gjort. Og da må vi gå over i en annen view. Nå er jeg i kjøreview. Da må jeg gå i det som heter design view. Klikke på beregn. Opp property her, og vi har en property som sier eventen, og en klikk eventen. Du går inn hit, og her er den koden som vi har laget. Dette skal vi bare gå fort gjennom, siden vi gikk gjennom her sist, men her er det masse deklarasjoner. Så skal vi beregne summen, det er utgangspunktet vårt for å beregne gjennomsnitt. Gjennomsnitt er sum delt på antall, så vi setter de verdiene her til 0 for sikkerhets skyld. Vi blir egentlig til 0 når vi deklarerer, men det kunne hende vi en gang senere skulle flytte dette programmet til en annen plattform som ikke nullstiller. Og så er det også for leseren er det greit å si vi starter med sum lik 0, antall 0. Høyeste setter vi til en veldig lav verdi. Hvorfor det? For den skal vi rette opp nede i programmet vårt og korrigere. Lave setter vi til en veldig høy verdi ut fra samme grunn. Så gjør vi en sånn... SQL statement mot databasen vår, og her ser vi hen fram, vi legger det inn i en string, så får du gjøre ingenting, bare legger det inn i string i denne settingen. Velg alt fra middeltemperatur, bo og er større enn lik. Jo, det var den verdien jeg valgte, 1940 eller hva det var. Og er mindre enn lik, den andre verdien, 1940. Så her blir det laget en SQL-setning som består litt av den teksten der, litt av det tallet her. For å se om det er fra, den har en verdi, 1940. Litt mer string, og så den verdien her. Så vi ser hvor enkelt det her egentlig er. Når dere skal gjøre det her neste gang, så kan dere kopiere den setningen her, så tilpasser dere til eget bruk. Foreløpig har ikke vi gjort noe, men det gjør vi her. Vi sier til... BBA, åpne aktuell database, den heter køen BB, åpne rekordsettet, kjør den setningen her, og det er et standardsett. Så nå har vi fått et datasett, altså nå gjør vi bare et eller annet bak kulissene. Vi leser sannsynsdatabasen. Kanskje ikke hele, det er ikke sikkert det er plass til det, men vi leser en god del rekord fra databasen, ut fra det kriteriet vi har valgt her. Og så sier vi med det standardsettet her, det er veldig lurt av en sånn vid, for da vet vi at inni her
så jobber vi med den dataen vi henter fra databasen. Så samtidig som det her er instruksjoner til VBA, så er det også instruksjoner til en leser, så vi kan se hva strukturen er. Og så har vi en loop her, og det betyr at vi kjører gjennom det her i all evighet, inntil den betingelsen der ikke lenger slår til. Og nå end of file, den er false, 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 helt til vi har lest det siste rekorden, da blir den true, og not true, det blir false, og da blir det her false, og da stopper valgløkene. Dette med true og false, det budeske verdier, kan ha to verdier. Så setningen sier her, du valg så lenge dette er true. Og dette er true så lenge vi ikke er på slutten av filen. Det er akkurat det vi vil. Så lenge du ikke er på slutten av filen, så går du rundt her. Og hva er det vi gjør her? Jo, vi gjør noen beregninger, og så flytter vi oss til neste rekordsett. Veldig lurt. Og nå er vi ferdig med det første, tar vi det neste. Og så er det neste og det neste. Helt til vi kommer til slutten av filen, da blir den true. Not true blir false, vi stopper. Går ut her, lukker datasettet, det er ryddig og pent å gjøre, og så setter vi den. Ok, hva skulle vi gjøre for hver enkelt datasett? Jo, i det datasettet så ligger det gjennomsnittstemperatur og år. Det var to verdier i denne middeltemperaturen. Vi tar og legger til gjennomsnittstemperaturen til den summen vi har hatt til nå. Vi skal kjøre det her i detalj etterpå så vi får det inn, for det her er viktige ting. Sum opprinnelig lik 0. 0 pluss gjennomsnittstemperatur på det første rekordsettet. Det er fra 1940 sannsynligvis, legges inn i sum. Antall var 0 her. 0 pluss 1, 1. Legges inn i antall, så nå blir antall 1. Og så gjør vi noe sånn smart, som ikke er særlig smart, det har jeg gjort 100 ganger før. For det her er rutine, det er en sånn ting vi vet. Hvis den gjennomsnittstemperaturen vi har funnet er høyere enn høyeste, i så fall sett høyeste til den nye gjennomsnittstemperaturen, og så husk hva slags år det var vi hadde høyeste temperatur. Til å begynne med er høyeste minus 999. Siden hver temperatur er høyere enn høyeste, og da får vi rettet opp den første verdien lagt inn her, og så er den 999-verdien borte for alltid. Veldig lyst. Og så blir den verdien fra nå av kun rettet opp dersom vi får en temperatur som er høyere enn den som er høyeste. Her gjør vi akkurat det motsatte. Hvis det er mindre enn laveste, så legger vi inn, husker vi den laveste. Og siden laveste er veldig høyt tall, så må den første temperaturen være mindre enn laveste. Så her har vi også et boolsk uttrykk. If et eller annet uttrykk, then. Hvis det er true, så blir det utført. Hvis det er false, så blir ingenting utført. En viss setning. Og har dere problemer med å forstå det, kan dere oversette det til norsk. Hvis den innleste gjennomsnittstemperaturen, det er det utropstegnet her, det henviser det til standardsett. Så egentlig burde skrive standardsett, utropstegn gjennomsnittstemperatur, men det er altså en gjennomsnittstemperatur jeg har lest fra filen, som jeg mener. Den synes jeg vil her oppe, tenk igjen til den nede. Så her står det på norsk, hvis den innleste temperaturen fra filen er mindre enn den laveste temperaturen vi har funnet til nå, i så fall skal du legge inn en ny lav temperatur i laveste. Ok? Det utropstegnet refererer det til noe for deg eller for datamaskinen? Hva sa du? Det utropstegnet for gjennomsnittstemperatur. Ja, poenget er at hvis jeg skriver gjennomsnittstemperatur uten utropstegn, så vil den forlange at det var deklarert der oppe. Men med utropstegnet så viser jeg til at jeg refererer til den gjennomsnittstemperaturen vi nettopp leste fra datasettet. Sånn. Så det er litt sånn, så syntax til noen som har bestemt seg for hvordan det skal være. Standardsett punktum move next. Det er altså en operasjon på standardsett. Derfor bruker jeg punktum. End of file, en operasjon på standardsett.
Hvis jeg ikke hadde bilden der, så måtte jeg skrive standardset.eof, standardset.movement, next. Eller jeg vil ikke vite hvilken jeg refererte til. Men når det gjelder variable, altså felt i standardset, så bruker du utropstegn. Det er noen som har valgt det der. Jeg kan egentlig ikke forstå hvor jeg kan bruke punktum der også da. Men de har egentlig valgt å bruke utropstegn der, punktum der. Hvis jeg ikke hadde den, og det er jo veldig lett å finne ut hva som skjer da. Vi tar vekk den. Og så tar vi de bøy. Jeg har gjort en annen, nå må du ikke være dum. Variabel ikke deklarert. For da har han sett i listen opp og sier han, jeg har aldri nevnt gjennomsnittstemperatur noen sted. Men, når jeg hadde dette her utropstegnet foran. Ja, hva det heter, utropstegn. Så refererer jeg til det jeg hentet frem fra middeltemperatur. Og det hentet frem et å og gjennomsnittstemperatur. Så utropstegnet refererer til det de leste her, til datasettet. Så det er standardsett, det vi har fått nå. Det vi har fått masse å, gjennomsnittstemperatur, standardsett. Referere til den tabellen her med masse årstall i gjennomsnittet. Og vi får først den første rekorden, da er move next, så går vi til neste, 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 og så videre. Det er mye sånn, ja. Så når du skriver gjennomsnittstemperatur her, så refererer den til den raden som heter... Ja, i det datasettet. Og da, og det som jeg gjør, og da kommer det å gjøre, du letter roten med navn. Du kaller det gjennomsnittstemperatur et sted, du kaller det snitttemperatur et annet sted. Men hva er det vi egentlig leser her? Jo, vi leser... Vi leser middeltemperatur. I den tabellen vi leser. Og der har vi en kolonne på. Og den kolonnen din på gjennomsnittstemperatur som vi har der. Det er navnet der, det er det vi refererer til når vi har de utropstegnene foran. Der er det navnet bestemt. Men selvfølgelig så ofte så, jeg må finne på hva det er snitttemperatur et sted, og så gjennomsnittstemperatur et annet sted, men da får vi en feilmelding, da vil jeg si ukjent feil, vil jeg si i denne SQL-settingen. Men her har vi egentlig brukt riktig navn. Det er en svær tabell nedover. Eller 250 standard, kan jeg, og det er det vi refererer til. Yes. Ordet standardsett, det trenger du ikke definere. Hva? Standardsett trenger du ikke definere. Det, jo. Det må du definere. Kort spørsmål. Det har jeg definert. Ok. Ok. Husk på at dette her, altså, nå har dere mange detaljer å holde orden på. Men det er ikke lett. Men etter hvert, altså, vi skal programmere så mye i det kurset dere får rutiner, og da faller ting på plass. Ok, vi har kommet lenger ned, vi har kommet helt ned til resultatet. Har vi nå? Nå har vi kvernet gjennom hele denne her tabellen vår. Lest, ja, i vårt tilfelle var det 10 årstall fra 1914-1939. Og så sier jeg hvis antallet er lik 0, for det kunne hende du valgte et intervall fra 1940 til 1939, egentlig burde vi gjøre det umulig. Så det kan hende det er ingen linje å lese, ingen temperaturer å lese. Så bare for, i neste omgang skal vi dividere på antall, og hvis antallet er 0, så får vi en feil her, sant? Vi kan ikke dividere på 0. Så hvis antallet er lik 0, i så fall, skriver jeg meldingen, ingen temperaturer i intervallet, hopper ut, har vi løst det problemet. Kommer ned hit, så vet vi antallet i hvert fall ikke liknende. Da har vi en sum. Summen av temperaturene. Vi har et antall temperaturer. Snittet er summen delt på antall.
Men nå kan vi dividere med trygghet i et antall i hvert fall ikke like. Og så gjør vi det smarte. I stedet for å komme ut med en melding med temperatursvaret, der brukeren må skrive det ned på papir, så legger vi det inn i en tabell. Og da lager jeg en ny string og bruker den samme variabel, for jeg har jo trenger ikke den lenger etter det. Så nå putter jeg inn en ny SQL statement, og den sier insert into snittresultater, det er en tabell, som har et felt som heter fra og til og snitttemperatur, maksår, min temperatur og minimumår. Så bare for å vise dere at den tabellen virkelig eksisterer, så kan vi se her, snittresultater, og der ser vi at de ligger, ja, det er ikke plass til hele tabellen her, men ups. Her ligger altså et nummer, det var bare et sånt automatisk tall jeg legger inn, 1, 2, 3, 4, 5, bare for å få orden på dem. Fra, til, snitt, maks, maks og min temperatur og så videre. Så jeg har den tabellen. Og jeg skal dytte svarene inn i den tabellen for hver gang. Og det er det jeg gjør her. Jeg sier, her er altså alle de variablene jeg legger inn. Grunnen til at jeg må nevne de her, de sikkert er godt lagt inn alle. Det kunne være noe som ikke var interessant. Og så, helt ute til Sturbo her. Så står det, her nevnte jeg altså det tabellens snittresultat. Jeg skal sette noe inn i den, insert into. Alle disse variablene her skal jeg sette inn. Values. Verdier. Og her kommer verdiene på de her. Og så apostrof. Så dette er en standardstrid. Og så, overtegn. Nå bygger jeg en setning bortover. Og så står det sånn underscore. Hva betyr det? Det betyr i det vi har at det får sette på neste. Av og til så gjør VBA en feil. Det er av og til når du får noen problemer i programmet, så fjerner han av og til denne der minusen der, under underscoren. For folk har masse rødt her, så bare de leter om den er der for seg. Så noen setninger er så store at de må gå flere linjer. Ok. Hva er første values? Hvor det er delt fra året. 1940. Og så kan ikke vi skrive til, og vi må legge inn komma også. Så og, legge inn et komma til neste verdi. Så det er litt sånn kryptisk, her må vi sitte og holde orden på de der verdiene. Tilåret, det er det neste, sant? Følger rekkefølgen her. Og så kommer snitttemperaturen, komma hele veien, høyeste, høyeste år. Og så kommer laveste, og så laveste år her borte. Ok, så nå har jeg bygget opp en sånn setning, og så sier jeg execute string SQL, og da blir den satt inn i resultatsettet. Og så vil jeg huske en liten ting. Vi laget jo sist en record av resultatet. Og den ligger her. Der ligger den formen vi skal dytte verdien inn. Det er laget automatisk med en sånn tabular form. Den her heter snitt R. Det står også der. Jeg kunne, sånn brukermessig, ikke så veldig lurt. Jeg får også litt lurt og vet hva det er for noe. For den er definert her. Sånn ser formen ut. Sånn ser det ut. En liten form. Og den har jeg lagt inn i det her. Klink så gøy. Og for å gjøre det, kan jeg klart få det til? Jo. Oppi her. Skal vi se. Er det den? Nei. Jo, det er det. Det er liksom det nye ikonet her, synes vi. Subform.
Vi lager en subform her. Og der kan vi legge inn et tabell, eller existing form. Snittet. Da blir den lagt inn der. Men jeg vil ikke vise det fordi at jeg har en allerede her. Så. Men så enkelt er det å legge inn denne formen i det her. Dette er ikke sikkert dere tar med inn en gang, men i hvert fall laget denne her. Men, på en måte for at jeg skal vise resultatet mitt, så må jeg få den oppdatert. Og da sier jeg oppdater denne snittet. Re-query. Til den formen så henger det en query. Og det er vist innholdet av resultatet. Og så må jeg si, du, nå har jeg lagt inn en ny oppdater denne. Så det er sånn ting. Ok, skal vi nå kjøre det her i detalj? Og igjen, husk på at det ikke er meningen skal ta alt her med en gang. Det tar tid, men det er bare en måte å gjøre det på, og det er at vi viser masse program og lager masse program. Ok, vi skal tilbake til view her. Og nå skal vi ha 1940, ja, jeg kan skrive 1940. Det er en måte å gjøre det på. Ikke gitt å velge det. Du ser komboboksen, den vil hele tiden hjelpe deg fremover. Det er greit. Nå trykker vi beregn, og så sa jeg inn en sånn F9-retning, så nå stoppet vi der. Og det her er det som gjør at det er lett å lære programmet. Du trenger ikke forstå hele programmet, du kan forstå en setning. Ok, nå er sum lik 0. Og når jeg kjører denne her operasjonen, så er sum fortsatt lik 0. Det er en sånn forsikret skyldoperasjon. Men jeg gjør alltid det, legger alltid inn de der. For det er en forklaring til den som skal lese programmet senere. De forventer det nå. Ok. Antall. Hva er høyeste? Den er 0. Den bør også initialisere til 0. Etter å ha kjørt den setningen her, så er høyeste lik minus 999. Akkurat det vi vil. Laveste 0, men etter å ha kjørt denne setningen, så er laveste fått den verdien der 999. Ok. Select-setningen, den verdien er 1940, den verdien er 1949. Hva skjer nå? Jo, string SQL, som før var blank, har nå fått denne der select-setningen. Og så gjør vi det store her. Vi kjører den open record set, F8. Så nå har vi fått kjørt den queryen, forespørselen, mot databasen. Vi har et rekordsett som består av innholdet i den tabellen. Hvis det var en veldig svær tabell, så er det aksess på AGIs første del. Men det trenger vi å glemme, det er å ordne aksess på kulissen, på partisystemet. Det er ikke vårt problem. Vi kan tenke seg at vi nå har tilgang til hele filen. Ok, vid standardsett, det var bare pynt. End of file. False, står det. Er du enig i det? Vi er på starten av filen, vi er ikke kommet til slutten. False. Not false. Ikke false, det vi tror, det motsatte. Så jeg forventer noen nedtrykk jeg har fått der hvis vi kommer inn i første setning i den loopen her. Og det skjer. Sum er 0. Gjennomsnittstemperatur er 9-0 et eller annet. F8. Nå er summen vil like 9-0 et eller annet. Antall er nå vil like 1. Det er vi veldig enige i. Er gjennomsnittstemperatur 9-0-6 større enn minus 9-9-9? Vi er enige om det. At den her er positiv. Siden den er positiv, så går vi inn i loopen. Og nå sier vi at høyeste temperatur til nå er 9-0-6. Det er vi enige om, det høres fornuftig ut. Vi har lest en rekord, temperaturen var 9.06, det er høyest temperaturen. Og så legger vi inn kasse år, 1940, det var det året det var høyest temperatur, i det intervallet her. Ok, 9.06, er det mindre enn laveste? Ja, laveste er nesten 10.000, så det er åpenbart mindre, altså går vi inn i løkken, setter laveste igjen.
Så da har vi tatt og håndtert første rekord. Men nå har vi 250 til. Hvordan henter vi frem neste? Vi sier mu next. Og så går vi opp hit. Og nå skal neste behandles på akkurat samme måte som første. Og fortsatt ikke vi på slutten av bilen. Så vi går inn her. Antar det nå blitt lik, oi, 2. Og summen er blitt 18 eller annet. Så fortsatt ser det her veldig fornuftig ut. 9,1 er det større enn høyeste. Ja, høyeste er 9,0 et eller annet. Den er større. Vi går inn, retter opp høyeste temperatur. Er denne her 9,11? Er den mindre enn 9,0? Nei. Hva skjer da? Vi får false. Vi hoppet over den i setningen. Og sånn setter vi. Ny snitttemperatur. 9,108. Er 9,108 større enn 9,11? Nei. Gikk ikke inn der. Er den mindre enn laveste? Nei. Nå kan vi gå gjennom alle 250, men det gidder ikke jeg. Men dere ser poenget. Når jeg kommer ut hit, og klikker jeg her, så trykker jeg, hva var det igjen? Kontroll F8. Da kjører jeg helt til dit. Nå har jeg lest 250 rekorder på fil. Nei, det har ikke jeg lest 10, for det bare, jeg har det selvfølgelig 1940. Så nå antall lik 10. Og der står det så antall lik 0. 10 er forskjellig fra 0. Vi får false der, på det uttrykket. Derfor så går vi ikke inn i den loopen. Ok, vi har en sum her på 96 et eller annet. Deler på 10. Og får en snitttemperatur på 9,69. Og så lager vi denne komplekse SQL-setningen. Jeg skal garantere at her gjør dere feil mange ganger før du får til. Jeg gjør fortsatt feil mange ganger før du får til. Og det er litt kryptisk, fordi at hvis du gjør feil her, glemmer det, kommer det et eller annet, så får du bare et feil i setning. Man sier ikke at du har glemt det kommer. Så her er det, må vi være litt sånn, se nøye etter for hva som feil blir. Men dere kan jo hjelpe dere å spørre, eller sende det til meg, hvis dere har problemer. Fra 1940 til 1949, snitttemperaturen er 9,69, høyeste over, høyeste temperatur 10,64, høyeste over 1949 og så videre. F8, det er setningen. Nå viser han ikke hele setningen. Av og til er det et problem. Da sier vi har gjort noe feil her da. Da finnes det en løsning. Skriv debug, kommer print. Kanskje vi skriver rett. Her så kan jeg få den med å lage en sånn SQL-setning, ikke bare dytte den rett inn her, men ha en egen setning. Vi må kjøre den. Bygg tilbake, ta med den gule greien opp. Kjør den. Så skjedde det ingenting. Oppi her, nå sitter view. Immediate window. Der ligger det vi tar inn. Insert into snittresultater. Fra og til og snitttemperatur. Alle disse verdiene her. Plapp, plapp, plapp. Hele greia. Og den ser jo til forlatt view. Det er med parentes på slutten av alt sammen. Men det kommer mellom hver verdi, så det der godtar vi. Men så kan du bruke den immediate window, så se på en sånn kode. Du kan også skrive ut verdier variable. Du kan selvfølgelig få verdiene variable av å peke på den. Sånn. Men hvis det er ofte, så kan du kanskje debugge på den. Skal du se en utvikling i en variable, så kan du skrive på en sånn liste, så kan du sjekke listen etterpå. Men vi kommer tilbake til alt det her, så ikke noe problem. Men vi kan ta rett den debug-printen nå. For vi gjør det selvfølgelig rett første gang, så vi trenger ikke det. Ok. Hva gjør vi nå? Jo, nå utfører vi den flotte setningen vi har laget. F8. Og da er det her lagt inn i tabellresultater.
Og hvis vi virkelig vil sjekke det, så kan vi se på snittresultater. Og her så vi den siste, vi lagde to fra 1940, her den siste, den vi nettopp lagt inn. Men den vises ikke her enda, tror jeg. Den er faktisk nå i debuggingsmålet, så kan jeg ikke vise den. Men, når vi kjører den der, så kjører den styringen på nytt igjen, og da vises den. Da ligger den nedi her et sted. Bare en liten ting, skal vi se her, hvis jeg får til det her. Det er kanskje design view. Snittresultater. Properties. Data. Yes. Nå trykk det til høyre der på Ecosource. Så får jeg se den spørringen. Åja, så her gjør det her en dumme nye versjoner på en annen måte enn den gamle. Ta alle variabler, dra de inn hit, håper det virker. Yes. Og så vil jeg ha sort. Ascending. Neppe, jeg vil ha descending. Det var det nummeret som vi la inn først. Men nå snur jeg på rekkefølgen, for standard rekkefølge var stigende, nå har jeg synkende. Hvis jeg ser på den der på nytt igjen nå da. Hvor fikk opp den der menyen der? Det var et godt spørsmål. Jeg husker ikke. Nei, skal vi se. Vi gjør det en gang til. Jeg gikk på denne her, helt nederst i skjemaet her, klikket her. Og så så jeg gikk på data. Rekordsås, kilden, datakilden til dette dokumentet ligger her. Så trykte jeg der, og siden det var første gang så sa han et eller annet, vil du lage en sånn query av det her? Yes, sa jeg. Og her er query. Og så sa jeg descending der. Kanskje det her virker. Yes! Da fikk vi 1940 over, sånn. Så da sier vi ta et ny test da. Vi gjør det fra 1950 til 2011. Beregn. Ta vekk denne breaken her. Trykker F9 en gang til. F5 kjører hele programmet. Se på resultatet. Da kom den øverst. Det var litt. Sånn, siste resultatet øverst, så tipper du la ned, men alt ligger der til før du undersøker det, sånn. Hva skjer hvis du trykker på regn en gang til nå? Får du lukke tag i den? Ja. Er det en måte å unngå det på? Ja, du kan bare slette oppi der, sånn. Når du er ferdig, kan du blomstre alle verdiene. Okay. Altså, hvis du ville gjøre det, så går vi på view, design view, vi går inn i beregn, event, der, og så ser vi hva heter den her der. Jeg håper det virker, jeg setter litt lull etter alle blankstiller de. Ja, fikk vi inn den siste, så er det nullstilt av. Men vil du få med en smid dobbeltlagring da? Hva? Hvis noen velger samme år flere ganger, så vil du få med en smid dobbeltlagring? Ja, altså det er opp til brukeren. Vi bruker den så dumme at de gjør om igjen. Det kan hende at de velger flere år samme intervall. Vi får jo bare en statistikk her, sant? Det vi kunne gjort nå, bare for å se om dette programmet har noen fornuft, la oss ta 1772 til, skriver jeg inn på, 1882, så det er regn, og så tar vi 18, nei, det gjør ikke vi, vi tar 1913 til 2013. Nei, så var det 2012, så var det øste. Ok. Her har vi de siste 100 årene. Snitttemperatur på 9,7.
max på 10,9, minimum på 8,5. Og så ser vi på de første 100 årene i vårt system. Vi ser at temperaturen er steget med en halv grad. Makstemperaturen blir 0,20 høyere. Og vi ser at minimumtemperaturen også nesten en grad høyere. Så vi har indikasjoner på at noe setter global oppvarming. Og selvfølgelig når du viser det her til kunden, så vil kunden si, ja, men det er veldig flott å få tegnet deg en graf. Men nå er ikke basic for applicationen, det var ikke særlig god til å tegne grafer. Men, når jeg må tegne grafer, som jeg av og til må, så lager jeg programmet ikke basic. Og det er så å si identisk med VBA. Og så, så er jeg ferdig programmet ikke basic, og så starter det fra VBA. Startprogram. Jeg skal gi noen eksempler på det etter det. Så det går an å integrere Visual Basic-program i VBA, og det er akkurat samme programmeringsprogram. Men Visual Basic har litt bedre rutiner for å tegne streker og linjer og farger og polygoner og det. En annen måte å gjøre det på er å dytte dataene over til Excel. Og der har vi masse måter å visualisere data på. Så da kan vi lage en kobling mellom Excel og Access. Så den tabellen vår kan bli lest automatisk inn i Excel, og så kan du analysere dataen i Excel. Men det gjør vi også. Veldig enkelt. Starter du Excel-programmet, dataen hentes automatisk, så får du visualisert det sånn som du vil vise det. Så det er ikke noe problem. Så det er en av de store fordelene med å bruke Access, det er at det er en del av Office-pakken, og du kan snakke med Excel og Word akkurat som du vil. Så veldig ofte er det å kunne si til meg, ja, det er veldig flott disse dataene her, men vi ønsker å visualisere det på en million forskjellige måter, så ser jeg fint, men jeg kan gjøre en kobling til Excel. Og sier, flott, for Excel kan de bruke, det er de gode i. Så da får de på en måte mer enn jeg skulle programmert det selv, og jeg slipper å programmere. Borti USA, siste gang jeg var der, så er en student jeg kjent med hovedfagstudent som har ferdig fått jobb i et industrifirma. Altså en tele nytt sånn IP-telefoniselskap. Og det hadde finansdirektøren et utrolig avansert regneark, imponerende, som ga fullstendig økonomisk oversikt for en av det. Så her, avdeling A, regnarket ga oversikt til alt som skjedde med avdeling A. Så brukte de her med avdeling B også. Og så her var koblet sammen til, det her var East, østkysten, og så var det C, D og E bort i California, som var koblet sammen til West. Og så ville han koblet det her sammen til hele bedriften her. Så det jeg ville ha, så her er det masse tall, her er det masse tall. Jeg ville ha summert de tallene til en oversikt for hva som skjer på østsiden av USA. Samme på vest, de to skal summeres opp til bedriften, veldig mer komplisert enn det. Og han fyren som jeg kjente, han var litt fortvilt, for han har fått 3 måneder på å utvikle det her. Og det som var ideen var å sette sammen disse rapportene, til å lage den fellesrapporten. Problemet med en rapport, det er skrevet på papir. Problemet med papir, det er at det har en gitt bredde. Altså, dybden er ikke så viktig, for du kan alltid ta nytt ark og nytt ark og nytt ark. Men det er bare plass til en viss bredde. Så han begynte å se på hva man skulle få plass til disse kolonnene. Det her selskapet var stor selskap, det var store tall, millioner av dollar, så det ble store tall i hvert felt. Han hadde enorme problemer med å få det her til på en rapport. Og så spurte han meg, jeg var jo villig til hjelp, for jeg måtte låne bilen hans, for jeg var der borte i 6 måneder, og jeg hadde ikke tenkt å kjøpe bil, så sa han, du, jeg har en gamle Volvo, ta den. Det var jo veldig greit, så kunne jeg gi noe tilbake, så sa jeg, hør nå her. Det er jo laget disse rapportene nå her, på det du får papir. Men det vi kan gjøre, det er at vi kan summere regnark. Så i det regnarket her, hvis vi da tar et lite utsnitt, så stod det tallet 54 millioner dollar. I det regnarket her, så det tilsvarende salg, sånn, 30 millioner dollar.
Så jeg sa kort til han der der finansdirektøren, sier du, vi har tenkt i stedet for å presentere det her som en rapport, så vil vi gjerne gi deg et nytt regnark med summen her. Og det var en fyr og flamme på, og jeg vil mye heller ha det som regnark, for da kunne jeg jobbe videre med det, sant? Så da jobbet vi oss ned i totalt, hva vi gjorde, alle tall her, og alle tall her, og så summerte vi. Lagt et lite sånn BBA-program, så summerte vi regnarket. Ok, vi gjorde en del tabber. For her oppe stod det, det her var tall for år 2005, og det var fra 2005, og i summen så summerte vi de to her, så fikk vi ikke år 4010. Ikke særlig dyrt. Men så fant vi ut av disse årstallene stod i faste kolonner, det var det første kolonnen i alle regnark, så summerte vi alt unntatt den første kolonnen i alle regnark. Så det her tok oss 3 dager. Og da kunne de bygge opp en sånn struktur, fikk han alle regnarkene. Finansdirektøren var lykkelig. Han fikk det på regnark i stedet for papir, men han trodde det var alt for vanskelig å få det på regnark. Og det tok altså 3 dager å gjøre den jobben, sa han. Så egentlig det tar 3 år hvis han skulle gjøre det på papir, men som da han hadde fått 3 måneder på seg. Så et godt eksempel på det som alltid tenker nytt. Men når brukeren sier, jeg vil ha en rapport, ikke sikkert jeg vil ha en rapport, han bare tror at det er det enkleste. Og det her jeg laget til det du har på meg er veldig enkelt, for du kobler seg fritt til deg selv. Så de så på det som er rutenett, summerte alle ruter, laget det, og så videre opp. Så jeg betalte for den bilen. Greit, da er det noen flere spørsmål til det her. Synes dere det her er vanskelig? Hvis dere sier nei, så har ikke dere forstått programmet, for det er litt vanskelig. Men det er som sagt, det er litt teknikker, det er litt forståelse, og så er det veldig mye sånn vi pleier å gjøre på denne måten, altså kopiere inn kode. Sånn er det vi åpner et rett på seg. Sånn er loopen for å gå gjennom alle. Ja? Men den som blir lastet ned for meg, det er noe bra. Det er ferdig melding. Fra min side? Ja. Jeg la inn en øver mulig å laste ned. Har noen andre på? Jeg lagt en ny en i dag da. Jeg lagt den, eller i går, jeg lagt den enkel og den andre. Ok. Den som ligner på den der, den er så ferdig. Det er som det er nok med den innsøk. Altså, jeg har en kopi her da, så det er... Ja. Hva tilbører oss litt her, vi måtte nok så mye teknologi nå. Veldig bra. Det er ikke sånn den der utgangen her. Nei. Hvorfor virker ikke det sånn, men det virker også meg? Dårlig bedre. Ja, det var et godt spørsmål. Hvorfor virker det sånn, ikke meg? Og det her var veldig lurt at vi fikk satt opp noe. Det er veldig bra at dere har beskjedet ikke virker. Access skulle være access, Windows skulle være Windows, en PC skulle være en PC. PC, hva er forskjellen? Det eneste stedet forskjellet er i settings. Jeg har satt opp min maskin med decimalpunkter.
og det bruker man ute i den store verden. Og så er det et lite land langt opp mot nord, som ikke har forstått dette med data, som bruker decimalkomma. Se her. Hvis vi har en stringsetning, sant? Sånn, vi hadde et årstall her, et annet årstall her, så har vi en snitttemperatur 9,54 grader, komma. Ser dere problemet? Ah, snitttemperatur på 9 grader, ja, og så neste år var 54. Denne her vil bli tolket som et sånn, som en tegn mellom verdier. Ok, jeg setter opp PC med decimalpunkter. Jeg gjør det altså. Jeg setter opp min PC med alt engelsk jeg programmerer. Det er tross alt bedre. Men, nå har jeg 2000 linjer med kode som jeg kan bruke for å få til det her. Nei, jeg har ikke helt det. Men hva skal jeg gjøre? Der skal vi gjøre dette programmet mer robust, og skal legge ut den nye versjonen etterpå. Så kan jeg gjøre en løse nå, og så kan du laste ned på nytt igjen. La oss se på den på en gang til. Skal du den? New design. Klikk. Kode. Snitttemperaturen kan være desimalverdi. Skriv string rundt den her. Det kan du søke å gjøre nå, og så er det dette. Ja, vi omgjør den til string. På høyeste kan det også være en sånn decimal. Men ikke høyeste å, det er en heltal. Men laveste kan også være en sånn string. Men det var ikke det for det her, kanskje. Hvis vi kjører, det skulle ikke være noen endring, så det er greit. Fikk du lagt inn i det? Working out. Stinger, snitting, høyeste, stinger, bestemt på en. Men har du det? Ja, det er kanskje en blank etter den parentesen. Men det går fint. Ja, hvis du kjører det, så tror jeg det skal gå bra. Ja. Fikk du med dine? Ja, 1732. Nei, det er ikke noe. Du blir lagt ned altså, Stig. Du har sikkert ikke sortert det. Nå vet jeg det. Nei, jeg har litt problem, skjønner du. Jeg bruker decimalpunktum som løser alle problem. Mens Osøg og disse firmaene vi bruker decimalkomma, så må jeg hele tiden tenke på det. Så hver gang skal jeg skrive ut en decimalverdi, så skriver jeg altså string, siden det var temperatur vi skulle skrive ut da. Så. STR, omgjør til string, da går det bra. Av en eller annen grunn. Don't ask me. Før måtte jeg gikk gjennom og endre kommaene til punktum og sånne ting. Men det her. Det var veldig fint du tok opp. For det er et problem. Ok, skal vi ta pause til 10:30? Så skal jeg ta med den, legge ut den nye versjonen til det. Ja.
dager vi får vår fjøl. Jeg vil ha noen dager. Jeg vet ikke, det er 4-5, sant? Ja. Thank you.